Da vet jeg ikke helt hva du mener, om det blir seks på dere. Det får vi gjenstå å se. Landsfareren i samarbeid med Univet.com. Av spillere for spillere. Og den trådløse Geneva Extra Small. God lyd har aldri sett bedre ut. Nå kommer kafébakeriet med to nyheter. Med mer sjokolade enn noensinne. Enda mer melkesjokolade og enda mer mørk sjokolade. Kafébakeriets cookies har 49% sjokolade. Og vil du bake selv, finner du oppskriften på pakken. Kafébakeriets sjokoladecookies. Sjokolade i hver bit. Fint for deg å ligge. Sånn, der. Sånn, ja. Mye har skjedd på 30 år. Ikke minst med vinduer, ytterdører og isolasjon. Snakk med oss om energisparing og god komfort. Babumpi bumpi makker. Helt ny gøy. Uten kunstig søtning. I skoringen vil vi finne ut hvorfor det blir solgt så mange damesko når det er barnas dag. I dag er det barnas dag, så det er ikke mor som er viktig. Så jeg har kjøpt nye skuffelser til Magnus og Mathilde. Så det er ikke rabatt til mor i dag. Men disse her, de stod bare og ropte på meg. Ja, og disse her er til barnas fars kone. Ja, ta turen innom på barnas dag i skoringen. Torsdag, fredag og lørdag har vi tilbud på utvalgte modeller. Du får to par barnesko til prisen av ett par. Jeg prøver alltid å gjøre mitt beste. Hvert hjerteslag, hver gang jeg sikter, hvert skudd, hver dag. ProClean Formula fra Head & Shoulders gir deg den langvarige, dusjfriske følelsen, så du alltid føler deg i toppform. I enhver situasjon. Head & Shoulders. Som et resultat av den franske revolusjonen, ble gourmetkokkenes utsøkte matkunst tilgjengelig for alle. Prøv Yoplait Naturlig Lett. En lettere fruktyoghurt uten konservering og kunstig søtning. Jeg ble aldri kvitt den plagsomme forkjølelsen. Og det eneste som hjalp var lommetørklær. Mange lommetørklær. Otrivin Komp virker på to vanlige symptomer ved forkjølelse. Lindrer rennenese og åpner opp tett nese. Otrivin Komp har dobbel effekt. Behandler både tett og rennenese. Dette er Hanne i sitt lykkeligste øyeblikk. Og ja, dette, det må være Mr. Green. Og i dette øyeblikket kan nye spillere få prøvespille helt gratis og kanskje vinne flere millioner ekte kroner på MrGreen.com. Toyota presenterer nye Yaris Hybrid. Bilen som har alt. Den er like velutstyrt og kjørevennlig som Yaris alltid har vært. Men nå har den også rekordlavt utslipp og forbruk. Dette betyr lavere utgifter og bedre samvittighet for deg. Det er kanskje derfor våre hybridbileiere er våre mest fornøyde kunder. Nye Yaris Hybrid. Enkel i bruk. Avansert teknologi. Velkommen til premieredager 6. til 15. september. Finnes McWrap på McDonald's. En nyhet som er for god til å legge fra seg. Et varmt og mettende alternativ i tortillabrød med crispy panert kyllingfilet, friske grønnsaker og velsmakende dressinger. Finn din favoritt blant våre tre gode smaker. Velkommen! You owe me $1,000! No, it was just a stupid bet. To us, there are no stupid bets. BetSafe.com. Thank you.
Hver dag baker vi i Dolly Dimples våre pizza fra bunnen av, så du er sikker på et ferskt resultat. Nå har vi hentetilbud på stor pizza. Du får tre gode favoritter. Dolly's Choice, nummer 1, eller Bankers i kun 149. Bestill på 04440 eller dolly.no. Vet du hva? Nå kan du vinne en av Miridas favoritter. Delta på dolly.no. Vet du hva dette er? Det må være største fremskrittet siden vaskemaskinen. Dette er nye Omo Powerdose som legges i bunnen av trommelen. Omo Powerdose løser seg opp og frigjør høykonsentrert vaskemiddel som sørger for strålende rene klær. Aldri har det vært enklere å få strålende rent tøy. Visste du at Tele 2 nå har inkludert fri familie og venner i alle våre fastprisabonnement? Det vil si at du i tillegg til alt forbruket som er inkludert, også kan ringe, sende SMS og MMS til alle andre med Tele 2-abonnement, uten at du betaler noe ekstra. Akkurat nå får du Tele 2 fastpris fra kun 99 kroner måneden. Ring oss på 02000 eller besøk tele2.no. Det er mange store norske prestasjoner. Zalo har vært kjøkkenets helt i over 50 år. Zalo Ultra med Zalo-kraft i hver dråpe. Jeg er Line i Lines gode hjelpere. Og jeg har fått med meg tømrerne Lars og Jørgen, som har lang erfaring med bygging og opppussing. Vi skal sammen hjelpe familier som har opplevd det som ikke skal skje. Jeg tror de fleste blir redd når de hører ordet kreft. Jeg trodde ikke det var mulig å være så glad i et annet voksent menneske. Han var egentlig alt for meg. Ved å gjøre stand hjemme kan vi forhåpentligvis skape en ny start og vende livet til det bedre. Lines gode hjelpere. Premiere torsdag 27. september på TV3. I småbruket skal vi følge fire familier som har en drøm om et nytt liv. Nå tar de et stort og avgjørende skritt i livet. Det kan jo bli utfordrende at vi kan oppfattes litt annerledes. Vi er på en måte litt annerledes mennesker, og vi har jo vår virkelighetsoppfatning. En drøm om et liv på landet og muligheten til å bo på et småbruk. Jeg vet ikke engang hva et småbruk er. Det er ikke mange blokkleiligheter her i hvert fall. Takk lov. Takk. Småbruket. Premiere torsdag 20. september på TV3. Jeg har fått et brev fra en syvbarnsfamilie som spiser pizza Grandiosa til middag hver eneste dag. Hva er det dere gir barna deres? Ungene elsker Grandiosa. Du har ikke fått noe annet. Hvorfor er jeg her? Jeg er ikke så rett med, da. All mat er god, far. Jeg sier en gang til. Ta meg seriøst. Han lever i en drøm. Kanskje det er umulig at vi ikke kan enes, eller? Hvordan jeg skal hjelpe dem, det vet jeg ikke akkurat nå. Men det var vidunderlig å komme ut av dette huset. Hellstrøm rydder opp hjemme, søndag klokken 20.00 på TV3. Endelig er Homsepatruljen tilbake med helt ny besetning. Pepsi Max i Hollywood. I første episode møter vi ungkaren Bendik. Er du klar for han? Ja! Vi vet alle at Bendik er en fantastisk kul fyr, men han vet ikke selv. Hvem vil Bendik være? Bendik vil nok leke mer enn han gjør. Vi skal ikke forandre deg, men vi skal forbedre deg. Oi! Wow, utrolig fanfare. Homsepatruljen, premiere i morgen 21.30 på TV3. Du kan se det Oscar-nominerte krimdrama Animal Kingdom på Viasat Film om en halvtimes tid. Men akkurat nå her på TV3 starter jakten på en kameleon av en morder i NCIS Los Angeles. Programmet presenterer